God fredag alle sammen. Velkomne til Bitcoin-forelesing. En av de siste. Nå har vi bare en uke igjen. Og det er siste forelesing med nytt eller delvis nytt stoff. Neste uke blir det først gjennomgang og arbeidsoppgave. Pluss at vi også ser litt på tidligere eksamensoppgave. Og siste forelesingstime, så da, siste dobbeltime er vel neste torsdag. Og da tror jeg det blir repetisjon av et eller annet. De må gjerne spille inn, ta opp, komme med forslag til ting som vi trenger å gå gjennom på nytt. Så kan det være nyttig å repetere før eksamen. I dag tror jeg vi klarer oss med en time, så da vil jeg si at det sannsynligvis blir en fritime. Det pleide jo å være stor stas, husker jeg i alle fall. Læreren enten ikke dukket opp, eller av andre grunner det ble en time fri. Så da kan de glede deg at de kanskje litt tidligere helg. Over til dagens tema, skal jeg bare få delt skjermen min her. Det er litt repetisjon og litt nytt. Og jeg har sett opp stikkord i sidekjede, noe vi ikke har vært inne på, sidechains også. Vi må snakke litt om litt mer om den viktige oppgraderingen som skjer om noen få dager, Taproot. Og vi skal snakke litt om petrodollarsystemet. Jeg hadde jo opprinnelig tenkt, planen var at vi skulle få Alex Gladstein som gjest. Det ser ut som det kanskje ikke blir, fordi han eller kona venter en, jeg sa det kanskje sist også, kona venter en liten i disse dager. Jeg vet ikke om det har skjedd, så da kunne han ikke gå inn på noen avtale. Vi får se om vi eventuelt kan få tid før eksamen, men jeg kan ikke love det. Det jeg kan love, vi har jo ikke hatt noen gjest denne veka. Vi får kanskje to gjester neste veka. Og det er muligens en person som kaller seg Hodlonaut på Twitter. En del av dere kjenner til, om ikke de kjenner han, så kjenner de til Twitter-profilen. Han kommer kanskje onsdag, og fredag håper jeg at vi får en bra avslutning med Peter McCormack. Han driver en kjent podcast, What Bitcoin Did. Det er vel den mest populære Bitcoin-podcasten, mest populære krypto-podcasten, tror jeg, globalt. Kjent figur i Bitcoin-universet. Jeg hadde en avtale med han om at han skulle være rektor og stå for åpningen av kurset. Og så forsvant han til El Salvador, og så gikk det litt i vasken. Men vi fikk jo en bra erstatning med prorektor Torbjørn da. Så det gikk jo bra da. Men nå håper jeg å få han med på en slags avslutningsprat. Altså, neste fridag om en uke. Avtalen er at vi skal ha den klokka 12. Jeg skal sende ut mer informasjon når avtalen er helt spikret, men ja. Og så har jeg sendt en e-post til dere, eller en kunngjøring som det heter i Canvas. Det er en ny spørreundersøkelse om teknologivalg og motivasjon for teknologivalg. Det er kollegaen min, Hilde Corneliusen. Hun forsker på kjønn og teknologi, kan vi si. Det er et av de viktige forskningsområdene henne, og hun ønsker å finne ut hva som motiverer folk til å velge teknologifag.
og det er særlig denne kjønnsforskjellen hun er opptatt av. Men spørreundersøkelsen går altså til alle, og hun har hjelp av en bachelorstudent til gjennomføringen. Flott om det går inn og så svarer på den. Jeg tror, jeg har ikke sett på den, men det skal ikke være en lang spørreundersøkelse. 5-10 minutter, sier jeg i atleteket. Og lenker er altså her. Arbeidskravet, kanskje ikke masse mer om det. Jeg så akkurat nå at det var 42, kom det inn 42 svar. Det betyr at det er per nå 42 som kan gå opp til eksamen. Rekna med det kommer flere i løpet av helgen. Ja, det var sinnssykt bra. At vi sannsynligvis får med oss Peter McCormack neste fredag. Da blir jo forhåpentligvis en høydare. La oss krysse fingre og håpe på det. Dagens tema, litt mer om regulering, eller litt repetisjon. Sidekjede, taproot, petrodollar. Og neste gang blir det da arbeidsoppgave, eksamensoppgave og kanskje litt repetisjon, men siste dobbeltime, torsdag 18, det blir vel, blir jo da repetisjon. Ikke noe nytt. Det siste nye kommer i dag, og det er vel da sidekjede petrodollar, så er det nye. Taproot har vi vært inne på. Regulering. Et av problemet for reguleringsmyndigheter har jo vært, hva er dette her dyret, dette nye dyret, hva er det for noe? De kjenner jo alle fabelen om 5 eller 6 blinde menn og elefanten. Det er klart, dette ser ulikt ut utifra hvilken vinkel du ser på det, og hva du får sett og vis teke i. Derfor blir bitcoin kryptovaluta av noen definert som penger, mens andre definerer så formueobjekt, altså en ny aktiva klasse. I Norge vet jeg at kryptovaluta, bitcoin og kryptovaluta er definert som formueobjekt, og det vil si at det er på linje med aksjer og andre verdipapir. Ikke definert som penger. Hvis det var definert som penger, så ville vi for eksempel ikke hatt skatt på gevinst og fradrag for tap. Det hadde gjort ting mye enklere, men det er klart, slik kursutviklingen har vært, så hadde jo staten gått glipp av ganske store skatteinntekter. Det er lite som tyder på at den definisjonen blir endret, for å si det slik. I tillegg til skatt på gevinst, eventuelt fradrag, og fradrag, altså satsen er jo 22% uansett da, så må vi også betale skatt av formuen vår i formuen i kryptovaluta. Og her skiller kryptovaluta seg fra aksjer og andre aktive klasser, der det ofte er en rabatt utover. Betales, altså likningsverdien er sjelden det samme som markedsverdien. Men for kryptovaluta så er det markedsverdi, og det er kursen 31.12. som avgjør størrelsen på formuen din. I tilleggsproposisjonen til det nye statsbudsjettet, altså den nye større regjeringen og finansminister Vedum la fram en tilleggsproposisjon, der gjorde de noen endringer i skattesystemet. De øka formueskatten til 0,95%. Vi sa jo sist at det var 0,85. Tilleggsproposisjonen, det tillegget som er foreslagene, er ikke vedtekne i Stortinget. Så bare så det er sagt, dette er forslag. Altså forslaget er 0,95%. For skatteåret 2021,
Men samtidig er bottenfradraget økt til 1,65 millioner, altså 150 000 opp i forhold til forrige regjering. Ja, EU innførte ny kvitvaskingslov for en par år siden, og norsk lov er også oppdatert med de bestemmelsene. Viktigast er jo at alle og kryptovaluta vekslingstjeneste for kryptovaluta må også nå identifisere kontantene sine. Når det gjelder andre instrument, finanstjenester, så ICO, decentral finans, NFT, så er det ingen spesiell regulering da, enda. Men EU jobber jo med et nytt regelverk for finanstjeneste, og innunder da, så blir det også egne punkt om regulering av kryptovaluta. Og da vet vi jo ikke hva resultatet blir, og det er fortsatt i behandling, men når da omsider blir vedtaket, så vil da også finne vegen inn i norsk lovgivning på grunn av EØS-avtalen. Et av de litt merkelige forslaget var jo at det ikke skulle være lov å ha rente på stabil valuta. Vi får se hvordan dagen var om det blir vedtaket. Det blir uansett en stund frem til dette blir aktivert. Spørsmålet om bitcoin kan reguleres. Jeg håper de så gjennom videoen med Larry Lessig, fordi han var ganske tydelig på at han snakket ikke spesifikt om bitcoin, men alt han sa måtte egentlig tolkes så at han snakket om bitcoin og eventuelt kryptovaluta. Og ikke blockchain-teknologi generelt, fordi ja, det måtte tolkes som åpen blockchain-teknologi, underforstått blockchain-teknologi med innebygd kryptovaluta. På nettverksnivå er det jo vanskelig å regulere bitcoin-kryptovaluta. Men det er jo i berøringspunktet med vanlig finans at reguleringen først og fremst skjer og vil skje. Og da særlig for vekslingstjenester. Men som vi ser forslaget fra EU på stabil valuta, så er det klart at stabil valuta er en helt sentralisert form for kryptovaluta. 100% sentralisert. Og vil være mye enklere å regulere enn for eksempel Bitcoin, Ethereum. Det er først og fremst på applikasjonsnivå reguleringen kommer til å skje. Og så kan vi jo tenke oss igjen tilbake til Lessig da. Han snakket jo om ulike modus for regulering, ulike typer regulering, og markedet var jo en av reguleringsmekanismene. Det har vi jo også sett i kryptoverden. Apple, altså vi har en ekstrem sentralisering innenfor mobilteknologi og mobilapper. Og Apple har jo lenge vært ganske fientlig innstilt til bitcoin, kryptovaluta. Det var lenge vanskelig å få bitcoin-lommebøker, kryptolommebøker for iPhone. Det var et dårlig utvalg i starten, ikke i det hele tatt. Det har kommet seg litt, kommet seg noe, men fortsatt er det stor forskjell på Android og iPhone iOS her. Og det viser jo at så markedsaktørene kan styre og regulere dette på egen hånd uten at de er tvinget til det, uten at noen så pålegger det. Men vi kan jo også tenke oss at styresmakten kan regulere ved hjelp av markedet og markedsaktørene.
Det viktiga här är graden av centralisering. Ju mer decentralt ett system och en valuta är, desto vanskligare är det att reglera den. Jag tog med ett exempel på reglering i praxis i Johnny Växlingstjänst. Detta är Sturle Sunde i bitmynt.no. Så skriver vad han må göra för att uppfylla krav i den nya kvittvaskningsloven. Ska inte gå igenom det, men det kan du kika på det och se hur informationen han samlar in, se hur han kan bli pålagd och levera vidare till myndigheten och tillsyn, finanstillsyn och eventuellt Økokrim och visst det är misstanke om straffbara ting. Vi var inom skatt på kryptovaluta. Viktigt för dig och Rickard som sitter på kryptovaluta och ska rapportera dig i skattemeldingen. Här kan ni välja modell själv. Och det vill ha betydning för det vill ha betydning för skatten i tillfälle att jag har haft vinst. De kan de kan på sätt och vis periodisera den skatten. Alltså skatten blir nog den samma, men det har ju betydning om du betalar den i år eller om du betalar den nästa år eller om 5 år. Så det är god grund att värdera olika modeller här. Tidigare så var också kapitalskatten högre. Han var uppe i 25, han var ändå högre också, men uppe i 27% tror jag. Någon år sedan. Och då gav det ju extra god grund till att välja en modell så gav det minst möjlig skatt. Hvis du då var intresserad av att spara skatt, jag går ut ifrån att de flesta inte är intresserade av att betala mer än de tränger. Vi ska betala den skatten vi pålagde för all del, men vi tränger inte betala mer än, vi tränger inte sponsra staten unödvändigt. Tänker jag då. Så hvis du kan spara skatt på grej måte så gör du det då. Och med högre kapitalskattsats var det god grund till att välja en modell så då gav dig minst möjlig gevinst. Och det vill ju stort sett säga enten sist in först ut eller högste pris. Den säkraste vill ju vara högste pris först ut. Den vill ge dig minst möjlig gevinst. Det finns, hvis du har lite fler transaktioner än bara några få så du kan hålla styr på i Excel, så finns det tjänster där du kan på en grej måte hålla styr på detta och inte få surr i regnskapet. Det ska inte så många transaktioner till för att bli komplicerat. Det kan jag lova dig. Så jag tror det är nyttigt med slik. Men detta får bli upp till hver enkelt. Lite tillbaka till Larry Lessig och hans föredrag. Och som jag sa, vi må förstå hans presentation i lys av öppna blockkedjor, alltså kryptovaluta och egentligen bitcoin. Jag läser hela föredraget så att det handlar först och främst om bitcoin. Han är ju känd för utsagnet Cody's Law. Ett utsagn som har varit mycket missförstått. Och kom menar Lessig med Cody's Law? Han menar väl då att Cody's also law. Programkod är inte den enaste loven, men programkoden må också betraktas som en regulerande mekanism. En måte att reglera på. Och så det hörde i föredraget så gick Lessig igenom 4 huvudtyper av regulering. Självklart lov och regler, lov och föreskrifter, alltså den juridiska delen, den formella regleringen. Men regulering kan också ske vid normer, alltså att det inte är explicit
sagt uttrykt, men at det en norme for oppførsel, så påvirker oppførselen vår. Markedet, som sagt, kan ofte påvirke handlinger, og slik sett fungerer regulerende. Og da arkitektur, der leser jeg og plasserer programkode. Og et hovedpoeng for han var at han gikk jo i rette med den romantiske ideen om at først og fremst da, internett kan ikke reguleres. Det er utenfor styresmakten sin kontroll. Ingen som eier internett, ingen som kan regulere. Det er, there is no matter, så vår venn John Perry Barlow uttrykte det. Men som juristen Lessig ganske rett påpekte, så har det ikke noen betydning. Styresmakten kan og vil regulere vår internett og blockchain-teknologi, forstått som bitcoin. Og de vil bruke alle midler, styresmakten og markedskreftet. Han pekte jo på big business da. Government and big business vil forsøke å regulere, og de vil bruke alle middel. However crude. De merker ikke da. De vil bruke alle middel, uansett hvor brutale de er. Så ikke misforstå her. Det blir regulering, og vi må være klar til å møte den og prøve å være konstruktive, slik tolker jeg Lessig. Lære av feil som ble gjort med internett, og prøve å ikke styre i samme retning. Og da er det selvsagt sentraliseringen som er den store faren. Jeg må nett ha med litt om Aaron Schwartz. Jeg vet ikke om de har hørt om Aaron. Han var jo en nær venn av Larry Lessig, og han ble omtalt som internets own boy, en helt uvanlig begavet ungdom, helt spesiell. Han var med å utvikle RSS-standarden, så de kanskje kjenner RSS, altså en slags standard for nyhetsutveksling på internett, så 13-14-åring. Jeg vet ikke hvor kjennskap de har til 13-14-åringer. Jeg vet ikke hvordan de var når de var 13-14 år. Jeg vet med meg selv at jeg var ikke på det nivået der, for å si det mildt. Han var også med å utvikle tekniske grunnlaget for Creative Commons igjen, pur ung alder. Og her jobber han da sammen med Larry Lessig. Og han fikk da Lessig til å egentlig legge til side hovedjobben han hadde, og bruke nesten all tid på et initiativ som heter Change Government. Der han på ulik vis, og dette han jobbet med i CO 2008, brukt all sin tid på å prøve å rydde opp i det, så prøve å endre, enkelt sagt endre Washington da, endre styresmakten, altså det han oppfatter så et ganske korrupt opphengerstyrt system, nok kan gi han medhold i. Altså det er jo en formidabel oppgave, altså her er det en slags Don Quixote og i sitt i Aaron Schwartz og våpendrager kanskje i nærmest umulig oppgave, men han har brukt mange år altså Larry Lessig på dette arbeidet, driver vel fortsatt den bevegelsen, støtter av ulike kandidater så da har samme oppfatning. De kan jo lese mer om det med å søke på Lessig Change Government hvis de er interessert. Aaron Schwartz er jo ganske trist historier, og han
lastet ned en haug med vitenskapelige publikasjoner på MIT. Han koblet seg opp på datanettet på MIT og lastet ned da store deler av publikasjonsdatabasen JSTOR. Og tilgjengeliggjorde de. Han ble avslørt eller, og fikk en alvorlig tiltale mot seg. Mange tiltalepunkt så i sum kunne ha gitt han faktisk mange års fengsel. Det var et rettssystem i USA, det er ikke noe å spøke med. Så han hadde en alvorlig tiltale hengende over seg. Dette ble også en stygg sak for MIT, omdømmemessig. MIT, så et universitet, så da skulle tro forfekta idealet om åpenhet og ville forsvare de som da jobbet for åpenhet, selv om teknisk sett så var det jo ikke lov da Aron Swartz gjorde, men samtidig så må en jo se litt på graden av forbrytelse her da. Og MIT forhelser seg passivt i den saken her. Ikke bra. Aron Swartz, han tok sitt eget liv i 2013. Og mange koblet det jo til tiltalen han hadde hengende over seg. Det må også sies her. Ja. Så Åshild nevner her. Aron Swartz var også en av grunnleggerne av Reddit, altså det store diskusjonsforumet på nettet. Så han hadde en fing med i ganske mange ting. Igjen i pur ung alder. Og så Åshild også nevner, nå har vi plan S i forskningen, der alt som er finansiert, grovt sett alt som er finansiert med offentlige midler skal gjøres tilgjengelig åpent for alle. Så du kan si at Aron var bare forut for sin tid, der også. Så et stykke tror jeg var verdt å nevne han, som vi snakket om Larry Lessig, og siden han hadde så tett samarbeid med Aron Swartz. Og Aron skrev jo også om kryptovaluta, og vi var jo fullt klare over bitcoin, så de kan jo eventuelt studere det på bloggen hans. Så over til tema sidekjede, eller sidechains. Det er en idé som kan spores tilbake til, ja, helt tilbake til 2012, men formelt var det først beskrevet i et white paper. Jeg er ikke sikker på om dette er publisert vitenskapelig. Mange av disse grunnleggende dokumenter i Bitcoin white paper, Ethereum white paper, altså de fleste like system har sine white paper. Men ofte ikke gjennomgått noen fagfellevurdering, og er slik sett ikke vitenskapelige artikler. Jeg tror kanskje ikke denne heldige, jeg vet ikke. Men i 2014 så kom det et white paper med fra Adam Back. Jeg husker han som mann bak Hashcash, og en av de få som var referert i Bitcoin white paper. Adam Back, sammen med andre kollegaer i firmaet Blockstream, skrev et forslag her om pegged sidechains, så det heter, altså sidekjede som var knyttet tett til bitcoin-blockchain. Ja, det var en del snakk om det på den tiden, men det tok aldri av skikkelig. Men gradvis har den ideen sett og vis gjenoppstått, og vi har fått løsninger nå så tyder på at dette er i emning. Det første seriøse forsøket på en sidekjede var det som heter Rootstock, eller forkortet RSK. Prosjektet startet i 2017, og det tilbyr en sidekjede der du kan ha smartkontrakter à la Ethereum, fordi de har et Turing-komplett programmeringsspråk.
Vi har en annen sidekjede som heter Liquid Network, som nettopp Blockstream har utviklet. Og det er kanskje den mest kjente sidekjeden. Kom litt etter RSK. Liquid Network, brukt til verdioverføring, altså overføring av bitcoin egentlig. Brukt fordi det raskere og billigere enn en bitcoin hovedkjeden. Mest brukt av større aktører, ikke enkeltpersoner. Det vekslingstjeneste har brukt Liquid denge for å overføre. Altså, for å gjøre opp seg imellom. La oss si at du overfører kryptovaluta, eller du overfører bitcoin fra Coinbase til Kraken, for eksempel, så må de to gjøre opp seg imellom, og da bruker de ofte Liquid for å overføre internt. Det er vel, så vidt jeg kjenner til, ikke noen klar definisjon på hva en sidekjede er, men det er egentlig en selvstendig blokkjede som har en fast knytning til en moderkjede, og så regel av bitcoin. Og knytningen er i form av kryptovalutaen. Altså, rootstock bruker bitcoin som valuta, Liquid Network bruker bitcoin som valuta. Måten det blir brukt på er litt samme, på samme måte som Lightning Network. Du låser fast bitcoin på hovedblokkjeden og bruker da den bitcoin enten på rootstock eller i, på Liquid Networket. Og kryptovalutaen fungerer også i bru mellom de ulike blokkjeden. Kan også fungere som bru mellom blokkjeder. Det er klart, det er... Man kan jo lure på her, kan vi definere Bitcoin Cash som i sidekjeder? Altså hvis kravet er at det skal være en knytning med samme valuta, så kan ikke vi kalle Bitcoin Cash i sidekjeder, men på alle andre måter så... skiler jo ikke Bitcoin Cash og andre avsporinger. Skiler ikke de seg fra Bitcoin på noen særlig annen måte enn en disse sidekjedene. Og hvis en også tar hensyn til at i sidekjeder kanskje ikke krever egen kryptovaluta, da er vi plutselig inne på at det meste kan faktisk være da, sidekjede. Men da går vi også litt lenger vekk fra det opprinnelige idealet. Jeg tror vi må holde fast på at i sidekjeder bør være knytt til hovedkjeden med valutaen, med kryptovalutaen. Men kan ha sin egen sikkerhetsmodell. Kan bruke Bitcoins proof of work, da heter det merge mining, men kan også ha sin egen metode. Og for å ta Liquid som eksempel, så bruker de en egen sikkerhetsmodell. Og Liquid er ganske mye mer sentralisert enn Bitcoin. Bitcoin har en utvalg gruppe med noder som godkjenner transaksjoner. Hva er da hovedpoenget med sidekjede? Det er jo at du kan gjøre endringer i det utvida bitcoin-systemet uten at du må gå og gjøre noe den ganske omfattende og grunnlige prosessen så oppdateringer i hovedprogrammet, altså Bitcoin Core, krever. Så det er en måte å innovere uten å gå og gjøre noe den ganske omfattende og strenge prosessen. Og slik sett skal noe tilføre verdi til et slags utvida bitcoin-system. Og så kan du da spørre, ja, men hvorfor ikke da bare opprette et nytt, lage en ny blokkjede, slik som svært mange gjør det. Men da har ganske mer kostnad ved seg. Hvis du skal opprette en ny blokkjede, så må du da etablere et nytt nettverk av noder. Hvis du oppretter sidekjeder, så slipper du mye billigere rundt. Så det er
det er fordelen med sidekjede kontra selvstendige, uavhengige blokkjeder. Det finnes jo de i bitcoin-miljøet som mener at bitcoin kunne være hovedkjede for alle typer kryptovaluta. At Ethereum og andre egentlig kunne betraktes som sidekjede til bitcoin. Jeg skal ikke gå noe inn på den diskusjonen. Så jeg sa at det var mange som ville være uenige da. Så litt mer om Taproot. Den viktigste oppgraderingen av Bitcoin Core CO20-søkene, da Segwit og blokkjedekrigen ble avgjort, Segwit innført. Taproot, den er alt, finst alt i Bitcoin Core programkoden, men han blir sparket i gang 16. november. Så det er jo de som kjører egen fullnode, Bitcoin-fullnode, eller vi, oss, for å si. Vi må nå ta stilling til om vi skal oppgradere og få med oss den endringen. Den endringen er vel i Bitcoin-versjonen, Bitcoin Core-versjon 22, tror jeg. Kanskje han kom tidligere også. Men hvis du oppgraderer til siste Bitcoin-versjon, så vil du i alle fall få med deg Taproot, og du får aktivert Taproot på noden din. Men du må gjøre det selv. Ingen auto-oppdatering i Bitcoin eller krypto, ja, i hvert fall ikke i Bitcoin. Kan være andre kryptovaluta som har auto-oppdatering, kjort å si, men i Bitcoin er det i hvert fall ikke. Taproot er tre hovedendringer. Du beskriver i tre såkalte BIPA, Bitcoin Improvement Proposal. Først er det noe som heter MAST, Merkleized Abstract Syntax Trees. Det viktige her er det styrker personvernet. Det skjuler en del instruksjoner i låsingsskriptet, og på den måten styrker personvernet. Så blir det et nytt system for digitale signaturer. I stedet for ECDSA, som har vært i Bitcoin siden starten, Elliptic Curve Digital Signature Algorithm, som det står for, så går den over til en annen metode, annen signaturmetode, og den heter ikke Schnorr, som det står her, det heter Schnorr. Klaus Peter Schnorr var den som opphavspersonen til den. Den var patentert, og patentet gikk først ut i 2008, så det var noen grunn til at Satoshi Nakamoto ikke innarbeidet det, selv om hen sannsynligvis var klar over at patentet gikk ut da. Snorsignaturer vil også styrke personvernet. I det hele tatt ikke, Taproot vil styrke personvernet i Bitcoin. Og gjøre det vanskeligere for de programmene og tjenestene som er utviklet for å avsløre og samle informasjon om aktiviteten på Bitcoin-blokkjeden. Det går litt tøffere tider i møte når Taproot blir aktivert. Den siste hovedendringen er noe som heter TapScript, så da tilfører mer fleksibilitet i skriptspråket, og vil gjøre det lettere å implementere smarte kontrakter. Vi må snakke om enkle smarte kontrakter i Bitcoin, ikke slike som Ethereum har støtte for. Vi snakker ikke om Turing-komplett programmeringsspråk, men litt mer fleksibilitet i skriftspråket. Og vi får også en ny type transaksjon som heter Pay to Taproot. Helt til slutt så skal vi snakke om petrodollaren utifra artikkelen som Alex Gladstein skrev og publiserte på Bitcoin Magazine sin nettside. Finns det også en podcast, finns flere podcaster med Alex der han forklarer innholdet. Artikkelen hadde jo titelen Uncovering the Hidden Costs of the Petrodollar. Første utgangspunktet, og det er jo det globale dollarhegemoniet som vi har vært inne på når vi snakker om valutaveksling og forex.
nesten 90% av internasjonal valutatransaksjon er basert på amerikanske dollar. Dette er tallet for 2019. Nesten 60% av valutareserven, foreign exchange reserves, er i amerikanske dollar. Og nesten 40% av all gjeld her i verden er nominert i amerikanske dollar. Så det er klart at den amerikanske dollaren har et enormt hegemoni. Og hvordan skjedde da? Vi må tilbake til Bretton Woods i 1944. Konferansen da, så da skulle staka ut etterkrigstidens monetære system. Da må vi huske at USA var da nærmest uskadd fra krigen. Selv om de deltok, så var det var jo ikke krigshandlinger på amerikansk jord, hvis vi ser bort fra Pearl Harbor. Og de hadde da en styrke sammenlignet med de allierte i Europa. Så gjorde at de i stor grad kunne diktere betingelsene for det nye pengesystemet. Og dette varte frem til Nixon-sjokket i 1971, da en slags gullstandard, altså dollaren var knyttet til gull. Dollaren, knytningen til gull, ble opphevet. Og på det tidspunktet så hadde USA 24 milliarder dollar i gjeld, og de hadde bare 11 milliarder i gullreserver. Så helt klart at systemet var i ferd med å bryta sammen. Og Nixons berømte tale 15. august 1971 kunngjorde jo da at gullstandarden var knyttingen til gull, og retten til å veksle inn annen valuta, for eksempel britiske pund, franske frank, tyske mark, den ble midlertidig suspendert, så det hette. Og så vet vi at det er ingenting som er mer permanent enn det midlertidige. Så dette har vært permanent, viste det seg. Henry Kissinger hadde jeg vel hørt om. Han var utenriksminister og nasjonalsikkerhetsrådgiver for Nixon. Og han var sentral i utformingen av det som da skulle bli petrodollaren. I første rekke min avtale med Saudi-Arabia. Avtalen gikk ut på at USA skulle kjøpe olje fra Saudi-Arabia, betale med dollar. Saudi-Arabia skulle få våpen, militær støtte fra USA. Saudi-Arabia skulle så bruke dollaren til å kjøpe tilbake statsobligasjoner, treasuries fra USA, og på den måten finansiere USA sin veksende gjeld. Og den avtalen ble signert i 1974, og senere så ble den jo og egentlig gjeldende for alle OPEC-landet. Så det gikk inn på samme vilkår egentlig, med at olje ble gjort opp i dollar. Det har vært pluss og minus for USA, den avtalen. Det er klart at de å ha verdens reservvaluta gir jo en god del fordeler, men det gir også noen ulemper. Noe som følte av petrodollaravtalen var jo en framvekst av det som blir kallet eurodollar. Og merk dere at eurodollar har ingenting med euro å gjøre. Så mange, inklusiv jeg, trodde første gang jeg hørte begrepet. Eurodollar er alle dollar, alle amerikanske dollar som finnes utenfor USA. Vesentlig i Europa, det er vel de for å ha fått navnet da, men det gjelder all dollar utenfor USA. De som først og fremst har nytt godt av petrodollaren og dollarhegemoniet er jo finanssektoren i USA, som har vokst enormt. Og først til det som man kan kalle finansialisering av USA.
Og følge den har da, og så for så vidt ulempe, den har jo da vår utflytting, og parallelt med finansialiseringen så har vi sett massiv utflytting av industrivirksomhet, særlig til Kina. Amerikanerne har sluttet å lage ting selv. De driver stort sett med peng og programvare, og fysiske ting har de outsourcet til Kina. Og taparaden har jo vært det vi kan kalle middelklassen, eller kanskje den lågere delen av middelklassen. Jeg tenker at uten at Alex Gladstein skriver noe om det, så tenker jeg at det som har ført Donald Trump til presidentembetet i 2016, og Gud forby, kanskje i 24 år, herregud. Men det er jo særlig den utviklingen her med store gamle industriområder som da har vært liggende brakk, med alle følger det har fått for de som tidligere hadde arbeid i slike virksomheter. Irak og Libya har begynt å selge olje for euro tidlig på 2000-tallet. Irak først, Libya senere. Og det er fristende å tenke at invasjonen i Irak og egentlig så senere i krigføringen i Libya har sammenheng med det skiftet. Men selv om det ikke er påvist, så kan vi jo tenke tankene da. Tanken ligger ned. Og USA, som vi vet, heldig hånd over Saudi-Arabia, til tross for at det da landet gjør seg skuldig i grove menneskerettsovergrep. Det er diktatur. De har krigføring i Yemen, de bryter menneskerettet i eget land massivt, og drapet på Khashoggi, journalisten Khashoggi, er jo bare et av mange groteske eksempel på styresettet. Og alt tyder på at det var beordret fra høgste hold, altså fra Mohammed bin Salman, så da er den reelle regjeren i Saudi-Arabia. Problemet med dollarhegemoniet er beskrevet av økonomen Robert Triffin og blir kalt The Triffin Dilemma. Og det går jo ut på at da å ha en global reservevaluta, slik amerikanske dollar er, hører til motstridende interesse. Motstridende interesse mellom kortsiktige innlandsmål og langsiktige utenlandsmål i pengepolitikken. Og her er vi jo egentlig tilbake til Keynes sitt forslag på under Bretton Woods-konferansen. Han foreslo nettopp en uavhengig verdensvaluta, banker, for å regulere globale overskott og underskott. Altså overskott i ett land, underskott, handelsunderskott i et annet land. Nettopp for å unngå den ubalansen så internasjonal handel da fører til, og da følger den av da, en global reservevaluta, så dollaren er. Og et interessant spørsmål er jo, kan bitcoin fylle den rollen? Altså, kan bitcoin ta en posisjon som en global reservevaluta? I alle fall en begynnende rolle. Den kan jo oppfattes som neutral i motsetning til amerikanske dollar. Og i lys av handelskrigen mellom Kina og USA, der det er absolutt ikke tenkelig at USA vil tillate at Kina får en dominerende rolle valutamessig, så er det jo ikke helt utenkelig at bitcoin kan være et nest beste alternativ for USA også. Dette blir jo bare spekulasjoner, men likevel interessant. Da var vel siste lysark, og da
Jeg ser det var spørsmål i chatten om hvordan en skal sjekke status for Bitcoin-blockchain. Og det finnes jo, som Rune sier, så jo Clark Moody's dashboard en bra, et bra, en bra tjeneste. Og så finnes det jo også andre, så tradeblock.com og bitapps.com. Jeg tror jeg har lenka til, til de ulike. Vi har også blockchain.com. Da finnes det jo et vel av tjenester. Jeg kan jo skrive det opp i chatten etterpå. Da sier jeg takk for i dag, og så møtes vi mandag klokka kvart over ett. 13:15 etter avslutta arbeidsoppgave, innlevert arbeidsoppgave, går gjennom deg. Så skal jeg også komme tilbake til mer informasjon om planlagd intervju, jeg holder på å si podcast, det er en klart podcast da, planlagd intervju i neste vika. Den første sannsynligvis onsdag. Men dette kan de finne på startsiden på Canvas. Takk for i dag. Alle sammen, god helg!